Hva er det så spesielt med selvportretter? Er det noe som henger veldig, veldig høyt hos kunstnere, fordi det er veldig høyt ferdighetsvanskelighetsnivå? Eller hva er greia med det? Nei, litt usikker. Jeg vet at det er veldig vanskelig i hvert fall. Jeg tror ikke at det er lett for noen som helst, for at du har jo diverse fordommer om ditt eget ansikt. Mm. Og så du må på en måte bli ærlig med deg selv om hvordan du ser ut på en måte. Mm. Og det skjerper synet ditt, sant? For at du blir jo mer selvbevisst på en merkelig måte. På godt og vondt? Ja. Og i tillegg så har jeg et veldig komplisert ansikt. Så hvordan da? Nei, det er så mye som foregår i ansiktet mitt. Jeg forstår ingenting av det. Proporsjonene er veldig merkelige. Mm. Og panna mi ser ut som et svaberg. Så jeg tror folk, 99% av folk ville sagt at du har et veldig vanlig ansikt, eller så? Et veldig pent vanlig ansikt. Ja, nei, men det er jo for at de ikke ser ekstra nøye. Mm. Så det er jo et strev. Jeg tror det er kun malere som forstår hva jeg snakker om. Ja, det tror jeg også. Ja. Fordi det er, jeg må bare gjette meg frem til at det er en ting å se seg selv i speilet, mm-hmm. så er det en annen ting å studere seg selv i speilet. Ja. Og som for folk flest, så tror jeg ikke det er så veldig sunt å studere seg selv i speilet. Nei. Min gjetning da. Det er ingen sunn øvelse, men det er sannsynligvis en ganske nødvendig øvelse hvis man skal gå så detalj på ansiktet sitt. Da. Ja, ja, og det, vi har jo en sånn regel i gruppa. Mm. Jeg tror jeg nevnte for det. Over Instagram, ja. At vi skal forelske oss i modellen. Ja, ja, stemmer, du sa det. Ja, for at, så da er jo, da, du må jo på en måte bli som en homofil narsisist, ja. Når du lager et selvportrett. Ja. For at du må forelske deg. Du skal elske deg selv. Ja, det er en kjærlighetserklaring til ditt eget ansikt, altså. Wow. Så det, sånn sett så er det ganske sunt, ja. Mm. Det kan jo bli for meget. jeg tror mange kunne faktisk elske, altså bare for de som måtte elske seg selv veldig høyt, så måtte jo være en glede og jubeløs på noe sånt, men det er jo, skal man tro, ja, eksponeringen av unge folks psykiske helse nå, så ville det jo vært utenkelig at folk skulle male seg selv. Det ville vært en grusom øvelse. Det ville liksom, kanskje det blir jo veldig løst å si at kanskje selvbildet til unge nå er dårligere enn det har vært noen gang. Men det blir jo på en måte sikkert veldig farget av hva man ser da, av medier og så videre. Men altså, Øde har jo sagt at mennesker liker ikke skjønnhet eller det stygge. De liker en kombinasjon. Mm. Så for sånne superegoister så må jo de bli ærlig med seg selv. Mm. At de kanskje har noe feil med sitt eget ansikt. Mm. Og da må de male det, sant? Så det, men vi liker jo også perfeksjon på et eller annet sånn bizarrt nivå, altså ting som jeg tror ikke vi kjøper ikke virkeligheten som perfeksjon, altså hvis du ser en film eller en animasjon eller et fotografi som er perfekt, så får du liksom, det føles ikke helt naturlig og ekte, men jeg tror vi også liker ideen av perfeksjon da. Mm-hmm. Tror du ikke det? Altså med tanke på idrett, med tanke på det er jo en sånn merkelig sånn internettkunstform som jeg har lagt merke til, bare sånn hvor ting, jeg vet ikke om du har sett det, sånne det er bare sånn på sidespor, da, men sånne animerte ting hvor det gjerne går sånne kniver som kutter opp sånne stykker i helt perfekt kvadrat, altså perfekte figurer som er sånne evighetsanimasjoner, ja. Hvor alt bare er sånn, akkurat som en kniv gjennom smør da, på perfekt vis, at det, liksom, alt er bare sånn, det kunne ikke vært mer perfekt vinklet og porsjonert. Ja. Det er antitesen av kaos da. Ja, ja, ja. Det er noe veldig sånn, veldig tilfredsstillende med sånn ideell perfeksjonisme, men at vi, for at ting skal være virkelig ekte, så kan det jo ikke være det. Ja, ja, det kan jo bli for mye av det også. Du må ha en balanse av orden og kaos. Mm. Så for mye perfeksjon, det blir totalitært og
for lite perfektion blir anarkisme. Sant?